consacrat av den apostoliske vikar i Midt-Norge, titularbiskop Johannes Ruth. I dag feirer vi utkonsekrering, desentralisering av dette kirkerommet. Dekret fra biskop Bernt Eisvik, canonicus regularis, apostolisk administrator av Midt-Norge stift. Sjette søndag i påsketiden, søndagen 25. mai 2014, feires den hellige messe for siste gang i nåværende St. Olav domkirke i Trondheim. Generalvikar Dom Albert Monska fører etter siste messe på biskopens vegne det hellige sakrament og alles relikvier ut av kirken, overgir kirken til et liv. Allmektige Gud, av levende og utvalgte stenner, bygger du en evig bolig for ditt majestet. Styrk nådens ånd i dine kirke, så det folk som er deg tro, vokser og sammenføyet lik et byggverk og følendes i det himmelske Jerusalem. Vi takker for den tid som er omme og gjør oss klar til det nye som venter oss. Kjære venner, la oss huske på at selv om denne kirke vil bli revet, så vil kirkens forsamling, St. Olav menighet, forbli. Oh.